Samhandling, det når vi finner ut at vi må snakke sammen for å finne de gode løsningene. Samhandling, da tenker jeg samarbeid, da tenker jeg tverrfaglighet, da tenker jeg, yes, dette klarer vi å få til. Samhandling for brukers beste. God samhandling inneholder god kommunikasjon. God samhandling, det kunnskap om systemer innad og utad. Viktig for samhandling likeverd og felles mål. Samhandling handler om dialog. Samhandling når flere parter går sammen om å få gjort en oppgave som kan synes vanskelig, men som blir mye lettere når man er flere sammen om det. Ja, samhandling når to eller flere parter møtes på en felles arena og jobber mot et felles mål for å skape noe bra, tenker jeg. Samhandling for meg først og fremst en etisk handling, og samhandling sikrer en helhetlig tjeneste både for bruker og for helsevesen, et moderne helsevesen. Når pasientene opplever at de får tjenestene når de trenger det, der de trenger det, da har vi lykkes med samhandlingen.